Jon Syvert skriver: «Halla, Jon. Lurte på om det er farlig å spise myggen som kommer på maten. Kan du legge en død?» Og det kan vi jo. Velkommen til deg, Katrine Finne Kure. Du er altså seniorforsker ved matforskningsinstituttet Nofima. Ja. Er det farlig å spise mat som har vært mugg på? Det kan være farlig, for at mugg kan lage noen giftstoffer som vi kaller mykotoksiner, og de skal vi ikke få i oss. Er det giftstoffer på all mugg? Ikke all mugg kan lage giftstoffer, og det kommer litt an på hvilke betingelser det er. Den må ha gode forhold for å lage det. Men hvis den først har laget det, så kommer disse giftstoffene ut i maten, og da vil de være der. Og vi kan ikke se de. Men hva kan skje da, hvis man får i seg disse giftstoffene? Noen av de ligner hormoner, noen kan skade leveren din, andre kan svekke immunforsvaret, og noen kan være kreftfremkallende. Det høres jo veldig skummelt ut, men da jeg var barn, så hadde vi for eksempel, hvis det var mugg på gulosten, sånn som dette, så skar moren min bare det bort, og så spiste vi og var happy. Er det ikke greit å bare skjære bort muggen og spise resten? Altså, på den gulosten der så kan du skjære bort det som er rundt muggen, 1-2 centimeter, og det er fordi at den muggsoppen der har mest sannsynlig ikke lagd veldig giftige stoffer. Og hvis den har lagd det, så vandrer det ikke så langt ut i osten. Så hvis du skjærer det bort, så får du ikke i deg eventuelle giftstoffer. Er det noen produkter som man da må være ekstra forsiktig med? Ja, de som er mykere og flytende, sånn som jus og saft, syltetøy. Ja, hva med leverpostei? Den er jo ofte muggen. Ja, og den skal du heller ikke spise. For at den er myk, og hvis det dannes noen giftstoffer der, så går de innover i den leverposteien, og du kan få de da. Ja, så det at man føler at man kan bare skrape bort myggen, og så er det fersk, fin leverpostei under. Ja, det ville jeg ikke gjort. Jeg har en tabell som jeg tenkte vi skulle prøve litt ulike matvarer. Her står det «må kastes» og «kan spises». Så har vi en god del matvarer her. Og vi kan jo begynne med brød. Hvis det er bare sånn litt på den ene siden, så kan du ta det bort, men ofte så er det jo flere steder, og da bør det kastes. Ok, så myggent brød bør kastes. Leverpostei har du snakket om. Kast. Kastes, ja. Hva med gulrøtter? Ja, der kan du skjære bort. Skjære bort med god margin. Faste grønnsaker. De kan spise selv om det er litt mugg på det. Skjær bort muggen. Hva med jus? Den skal du ikke drikke. Nei, det er fordi at det er mye væske i det da. Det er flytende. Ja. Har ost, altså brunost, gulost, sånne ting. Den kan spises hvis du skjærer det bort. Ok. Hva med nøtter? Hender jo man finner en sånn gammel nøttepose. Ja, de skal kastes. Ok. Bær, druer, blåbær, bringebær, jordbær. Ja, bærene som er mugne, de skal kastes og ikke spises. Men hvis det er et beger med bringebær, så kan du ta vekk de som er mugne, gjerne noen rundt, og så spise resten. Ok. Så den er safe. Myke oster, brie, camembert. Den skal kastes hvis det er fremmed mugg. Altså, den går her, ja. Ja, fremmed mugg, da mener du altså mugg som ikke hører hjemme. Ja. Mm. På naturlig på osten. Syltetøy. Den skal ikke spises. Men bær der som har mugg på seg skal ikke spises. Så kan være den skal flyttes over dit. Ja, men det er dobbeltsidig teip her. Jeg kan ikke flytte den nå. Men det er jo likevel, det er veldig mange som må kastes her. Ja, og det er synd. Så det viktigste er jo at man ikke kjøper mer mat enn det man får spist av. Og lagre de sånn som det skal lagres, sånn at du slipper at det blir mugg på maten. En liten kjennepreken fra deg der, rett og slett, at man må skjerpe seg. Ja, vi skal ikke kaste mat. Med mindre det er mugg. Ja. Vi må hindre at det blir muggent. Vi må hindre at det blir muggent. Ok, men for å svare på spørsmålet, det går an å fjerne mugg fra noen harde matvarer, som fast ost og gulrøtter for eksempel, men de mykere og mer flytende matvarene må rett og slett kastes hvis det er kommet mugg på. Vi legger den død. Katrine Stanger spør, blir melk egentlig sur når det er tordenvær? Det sier mine besteforeldre og mange i den eldre generasjonen. Ja, velkommen til deg, Therese Glemminge Arnesen. Takk. Hei, du er ernæringsrådgiver i melk.no. Blir melk sur i tordenvær? Det korte på svaret på det, det er jo nei. Så lenge melken står kaldt og i kjøleskap, så skal den ikke bli påvirket av uvær. Men det her spørsmålet, det har vi fått noen ganger før, og det er jo en velkjent myte, og den kan ha to forklaringer.
For det første så skjer jo veldig ofte torden og regn om sommeren, når det er varmt i lufta og det er fuktig ute. Og i gamle dager, da denne myten sannsynligvis oppstod, så hadde de jo ikke den samme formen for kjøling som det vi har i dag. De hadde jo ikke kjøleskap, for eksempel. Og kanskje hadde de melk i større spann stående utendørs. Og da er det jo ikke så rart om melken blir fortere sur hvis den står der i varmere temperatur, da. Og så har vi en annen teori, og den handler om den elektrisiteten, av de elektriske feltene som oppstår når det lyner. Og at dette da kan ødelegge det som kalles for emulsjoner. For melk, det er jo en olje i vann emulsjon. Altså det er melkefett som er finfordelt i vann. Og teorien går ut på da at dette kan få fettet til å skille seg ut. Det blir altså ikke sur, men det kan skille seg. Så den kan bli litt sånn klumpete. Ok, men dette er noe som faktisk kan skje. Ja, i teorien kan det skje. Men vi får ingen rapporter om dette fra melkebøndene i Norge, og vi får heller ingen forbrukerhenvendelser om at folk opplever at dette her skjer, da. Så det er nok kanskje en ikke så sannsynlig, men en teori, da. Ok, lyn og torden gjør altså ikke melken sur, men hvis du ikke liker melkefettklumper i frokostblandingen din, så kan det være en idé å ikke sette kartongen ute på verandaen når det lyner. Vi legger den død. Tusen takk til deg, Therese Glemming Arnesen. Yes. Men vi er ikke helt ferdige med lyn og torden. Edvard Hyvang skriver: «I sommer begynte det å lyne da vi kjørte bil. Jeg ville kjøre inn til siden og gå inndørs fordi det er tryggest, men kjæringa påstod at bilen er det tryggeste stedet å være på grunn av gummien på dekkene. Kan dere være så snill å legge den død?» Og vi har fått med oss statsmeteorolog Christian Gislefoss. Velkommen hit. Takk for det. Ja, hvor er det tryggest å være når det lyner? Det er jo trygt å være inndørs, men du bør ikke stå i vinduet og kikke etter lyn. Og så bør du ikke drive og ta på for eksempel vannkran, for mange av oss har fortsatt kobberrør i husene, og det vil lede elektrisitet veldig godt. Ok, men tryggest å være inndørs, hva med bil som det er spørsmål om her? Nei, altså bil, det vil også fungere, og kanskje til og med enda bedre enn inndørs i hus. For bilen har et slags metallbur rundt seg. Det samme gjelder tog, fly. Og da vil lynet, når det slår ned i denne bilen, så vil det gå på utsiden av bilen. Ved hjelp av dekkene, så går det til bakken. Så det vil for så vidt gjelde også både fly og tog. Men så har det seg sånn at bilen har jo fått mye elektrisitet de siste årene. Mange duppedingser du kan trykke på. De kan bli slått ut, i hvert fall hvis bilen er i gang. Så det beste er nok å stoppe bilen og slå av tenningen og sitte helt rolig til tordenværet er over. Ikke drive og ta på vinduet og andre elektriske komponenter, så tror jeg dette skal gå kjempebra. Ja, altså du sitter altså trygt i bilen, men det er ikke på grunn av at dekkene isolerer mot bakken? Nei. Gummidekk, det er blitt sagt av veldig mange at det har alt å si, men det er faktisk en myte. Så du kunne ha puttet hva som helst på denne bilen. Rett og slett. Du har metallhjul? Det kunne du. Det ville ha gått, lynet ville ha gått til bakken uansett. Og de som da tenker at sykle kan man gjøre når det tordner fordi man har gummidekk på sykkelen? Nei, ikke lurt. Da blir det også høyeste punkt gjerne på veien, så da er du enda mer utsatt. Og at man kan løpe over fjellet i lyn og tordenvær bare man har gummistøvler på fordi det isolerer? Nei, du kan ha på deg hva som helst av skotøy, og slår lynet ned da, så er du, da er du utsatt altså. Du er utsatt, du er rett og slett fucked. Rett og slett, ja. Konklusjonen er altså, når du lyner, så er du som regel trygg i en bil, men hvis lyn slår ned rundt deg, så er det lurt å stoppe bilen og holde deg unna alle knapper. Og hvis du kan komme deg inndørs, så gjør det, men hold deg unna vinduet. Vi legger den død. Heisan, håper du likte klippet. For å se flere klipp som dette, så kan du følge vår YouTube-kanal, og det gjør du gjennom å klikke der. Eller så kan du trykke her, og da kan du se hele episoden på Discovery Plus. Ses der. Eller der. Eller her. Thank you.